Det er en del båter her, da. Ja, det ligger mye. Det er ikke i bruk lenger. Ja, akkurat. At, for en del år siden så ble det regler om at du får ikke bruke påheng større eller 9,9 her ute med bensin. Oh, ja. Og de som ikke har, ikke er grunnegger eller har spesielt løyve, de har ikke lov til å bruke. Nei. Så jeg har fått løyve. Du har fått løyve, ja. Grunnegger. Dette er vattnet, hva heter dette her? Det var store vattnet. Dette er store vattnet. Det er egentlig så. Det er en arm, tror jeg. Ja. Og ja. Nå er vi på, hva heter gården her? Han heter Hestdal. Det er Hest. Dal, her er. Hestdal, ja. Ja. Hei. Nå skal vi ut gjennom her, da. Ja, nå skal vi ut gjennom her. Det er ganske smalt ute. Så vi skal gjennom Mjåsundet. Det er en plass. Å, ja. Det betyr jo Mjå er jo smalt. Betyr det smalt, da? Ja. Betyr ikke midt, da? Men for at vi har i Masson, så har Mjånes. Å, oh, ja, så bra. Ja, men nå betyr det smalt. Ja, da. Mjåtveit er det samme. Ja, vel. Det var en sånn smal gar oppe. Ja, vel. Ja. Så Mjå er smal. Ja, da. Vi sa jo ofte, hva som Mjå rundt livet. Å, oh, ja. Ja, så det var jo smal. Ja, super. Uten, det er så mye stein. Ja, det er lettere. Så, Det var noe lett.
det var noe litt fisk her da. Jeg kan med at det er 200. Det er 6 meter dype gang, en sånn spesialgang som jeg bruker. Jaha. Men du vet, du får en del på da. Så nå er det farge på handfisken. Ja. Det er den som er mest farge på. Den som er mest farge på. Nå, for en veka siden, så var det nesten bedre handfisk. Nå begynner hovfisken å komme. Ja. Handfisken gikk alltid inn først. Og hvis de skal finne gyteplasser eller klart. Hva er det gyte igjen? Helt inn med land i steiner og grus. Åja. Oh, da har jeg nå sett en fantastisk farge på den. Er dette stor fisk nå oppi to da? Her er vel en par hundre gram. Uh-huh. Og da er jo dette her velstandet. I forhold til det som vi begynte med, da var det 80 gram i snitt. Ja, nå er snitten i år på 170 gram, ser jeg. Uh-huh. Her har du hovfisken. Den er ikke så mye farlig på. Nei. Den ser du helt ut i moden nå. Ja. Den skal ut da.